blodspor i snøen. Jonas skjønte at han måtte komme seg ut så fort som mulig. Han listet seg så lydløst som vinterstøvler tillot ut i gangen, åpnet ytterdøra og skulle til å lukke den forsiktig etter seg. Før han kom seg helt ut, hørte han en spjærelyd og kjente at han hang igjen. Han hadde hekta jakka fast i en spiker i dørkarmen og revet opp stoffet på ermet. Han skyndte seg å lukke døra stille bak seg. Akkurat da la han merke til at noe av innmaten fra jakka hang igjen på spikeren. Det var ikke tid til å fjerne det. Personen inne i huset nærmet seg. Han måtte foreta et lynraskt valg. Skulle han løpe i retning veien og stasjonen? Håpe på at han traff noen? Eller forsøke å gjemme seg her? Han så seg rundt. Det var da han oppdaget flekkene på bakken. Like utenfor vinduet til kjøkkenet, små røde prikker i snøen. Jonas trengte ikke gå nærmere for å være sikker på hva det var. Det var tydelige blodspor i snøen. Uten å tenke løp han mot et slags skur vis-à-vis huset. Løftet av kroken, smatt inn og lukket døra etter seg. Det var umulig å feste på kroken fra innsiden, så han måtte holde døra igjen med den ene hånda. Gjennom glipen hadde han fri sikt bort til huset. Det tok ikke lang tid før døra til huset ble revet opp. En høyreist, svartkledd mann kom til syne. Han hadde ei stram lue på hodet og ei flisaktig hettejakke. Men han gikk ikke straks ut. I stedet kikket han på dørkarmen og dro løs fòret fra boblejakka som lyste hvitt fra spikeren. Det var noe med blikket til mannen. Som et dyr virret øynene hit og dit, hele tiden på vakt. Jonas forsøkte å puste vekk fra glipen i døra, i frykt for at mannen skulle oppdage frostrøyken. Han holdt hardt i døra. Slapp han, ville den gli opp. Skjulet var omtrent på størrelse med kjøkkenet. To av veggene var fylt med vedstabler. En hoggestabbe sto midt på det skjeve gulvet, men han fikk verken øye på noen øks eller sag. Rundt hoggestabben lå det et kaos av korte og lange vedkubber. Litt lenger bort fikk han øye på et par pappkasser og noe som lignet en sammenbrettet presenning. Mannen sto midt ute på gårdsplassen. Han kunne vært på alder med foreldrene til Jonas. Ansiktet var fullt av sinte, bekymrede folder. Hodet virret fram og tilbake, som om han peilet inn med en slags innebygget radar. Øynene var vidåpne. Rundt halsen hadde han noe som lignet et videokamera. Jonas kvakk til da mannen festet blikket på uthuset. Det var som om øynene kikket rett på ham. Jonas holdt pusten. Han begynte å skjelve på hånda. Kunne mannen se at døra vibrerte fra det stivfrosne grepet? Mannen begynte å gå mot uthuset mens han kikket ned i apparatet som hang rundt halsen hans. I samme øyeblikk hørte Jonas en bevegelse bak seg. Han snudde seg og fikk øye på noe som beveget seg innerst i uthuset. Ble han angrepet fra begge sider?